Let's pick out some names here from a little hat. First one up, Mua from Innocent. Yeah, Alex from the same crew, Innocent. Woo! Come on, people, make some noise. Let's go. Vi er crew, ja. Vi er venner, ja. Når vi battler, skal vi få ut all den dritten, du vet. Terge hverandre. Så ja, noen kan bli sur, da. Go, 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 go! Sånn som forrige uke, så var det noen som ble skutt. Hæ? Er du seriøs? Hoa, 5 sekunder! Hallo! Det er lett gjort, altså.